Vi arbeider med rullemålverk her i garasjen av Henrik. Og den løypa den starter her, når vi slipper ned en svart kule. Så går gjennom dette røret her, ned der, og treffer den milliardkula som treffer denne traktoren, som har en rød kule med seg, som den frakter bortover dit og slipper fra seg. Og som triller nedover denne makken her, berører denne biljardkula der, som fortsetter å treffe dominobrikken der. Så denne høye pinnen, den treffer, eller høye treblokken, den treffer denne lilla kula her, som fortsetter nedover og treffer den røde biljardkula, som treffer en annen biljardkule, som fortsetter nedover bakken og treffer flere treblokker, som treffer en bil her, som fortsetter ned i røret der og går inn i en lastebil, som da krasjer og treffer finishen. Ja, det var prosjektet vårt. Go!